Kopernikus setter likskapstegn mellom briller og klokskap så tidlig som på 1500-tallet, men avundsjuka og ertelusta blant de brilleløse gjorde at brilleslangene ble utstøtte for samfunnet alt på 1750-tallet. Nå går ei gruppe brilleslanger ut og krever at andre grupper burde ertast mer i staden. Etter vår mening så burde andre grupper, for eksempel folk med regulering, burde få mye mer pes og erting enn det de får nå. Ja, briller kan jo se ganske dumt ut, men i forhold til regulering så er det jo ingenting. Ja. Det er mange som tror at vi som har briller ikke har noe kjæreste. Nei, vi har kjærester, vi som alle andre. Vi har ikke det. Nei, men som alle andre liksom. Ja. Brilleslangene mener det er en fordom at folk med briller er mer skoleflinke enn andre. Vi brillefolk kan være noen skikkelig lathanse, vi som andre, og få dårlige karakterer. Vi kan få G, vi kan til og med få noen min og alt det der. Så det er ikke noe, vi er ikke noe flinke enn andre, vi. Hvis vi er en brillegjeng som går nedover gata, så det er det ingen som ser på oss og tenker, og der går en leshest eller puggetroll. Det skal jeg love deg, der sier de, der går en gjeng med tullebukker, sier de. Brilleslangene krev også at det må bore større hål mellom gutte- og jentegarderoben. Vi brilleslanger får aldri være med på det, hullet er så knøtt lite. Ja. Dette er et eksempel på hvor lite hullet mellom jente- og guttegarderoben kan være. Og dette er et autentisk hull talt fra norsk skole i dag. Hvis jeg nå prøver å se igjennom, så kan det fort komme ripe til brillene. Det kan komme flis og støv og puss i etuiet, og det er veldig problematisk. Hvis jeg prøver å ta med brillene, så går aldri kroppen gjet, så det er ikke nødvendig. Og her mener vi at skolen må ta et ansvar. Dette er ikke vårt fremste krav, da. Vi ønsker at det skal være en valgfrihet også i tekstilen, at folk har, hvis de har lyst, får lov til å sy pusseskinn og brilleetui og sånn. Men det får ikke folk lov på norske skoler i dag. Brillejesusene understreker at dårlig syn ikke er noe som går i arv fra foreldre til barn. Nei, briller er først og fremst mote, og det er en myte det at det er arvelig med briller. Ja, det er sånn myte om at det finnes sånne brillefamilier hvor foreldrene tvinger barna til å gå med nøyaktig de samme brillene som de selv og det alt. Tor Andreas! Ja. Unnskyld. Nå går jeg for far av sted i hvert fall. Ja, gjør det, mamma. Ja, gjør det, mamma.